Lene Fjelsgaard. Og jeg heter Liv Ueland. Vi har drivet Jentene på Båli i 5 år. Vi driver med catering, og vi har en sesongåpen delikatesseforretning. Vi ligger vegg i vegg med Båli Fisk, som er et fiskemottak. Der kommer det inn fersk fisk på kaia, så å si hver dag, så vi er bortskjemt med gode råvarer. I dag skal vi lage fiskekake. Her på Båli bruker vi en god gammel oppskrift. Fisken vi bruker er lyr, kolje eller kolmule. Når vi skal filetere, så begynner jeg alltid å ta av hodet først. Og så kutter jeg inn på toppen av ryggen. Så skjærer jeg ned til cirka midten av fisken, så tar jeg kniven igjennom og kutter helt ned til halen. Og så kutter jeg fileten fri for bein fra buksida. Og så kutter jeg ned mot det kuttet jeg hadde fra ryggen. Så har vi en ferdig filet. Og så tar vi av skinnet på fileten. Når vi har gjort det, så er det et bein i midten av fileten som vi kutter ut. Og så har vi en beinfri filet som er klar til å kvernes. Kverning av fisk er jo en prosess som man må ha for å få et godt resultat på fiskekakene. Neste steg man begynner med da, når fisken er kvernet, så har man det oppi en mikser. Det neste man har i dag er salt. Når man har hatt i salt, så er det viktig at fisken går med salt i ca. 5 minutter for at denne skal få riktig konsistens. Så begynner man å spe med potetmel som man har muskat oppi, og H-melk. Så sper man litt vekselvis. Og det er viktig at man ikke forhaster denne prosessen. Ha litt god tid. Fisken trenger av og til litt tid for å ta opp all væska, så ikke hell i all væska med en gang. Og så skal deigen kjøres, eller massen kjøres, i ca. 3-4 minutter på litt høyere hastighet enn det man spedde på. Så er det tid for steiging. Da er det mange måte å gjøre det på. Man kan bruke 2 skjeer hjemme på et kjøkken, eller man kan bruke en annen form for å lage fiskekakene, og man kan også bruke hendene, sånn som jeg gjør. Så steiges de i nøytral olje. Vi bruker rapsolje, en olje som tåler litt høy varme. Og de må steiges til de er gjennomstekt, kanskje 4 minutter på hver side, cirka. Det er sånn vi lager fiskekake hos oss på Båli. Så håper jeg det smaker godt hjemme på middagsbordet hos dere.